Hei, og velkommen til Barne-TV. I dag skal vi få møte to små rare fyrer. De heter Pompel og Pilt. De er veldig glade i å reparere. Og kanskje, hvis du er ekstra heldig, så kommer de hjem til deg. Nå skal vi prøve å rope på dem. Pompel og Pilt! Pompel og Pilt! Ja, nå tror jeg de kommer. Pompel? Men Pompel, Pompel, og Pompel, Pompel. Pompel. Var det noen som ropte på meg? Da er det sikkert noe som skal repareres. Nettopp. Pompel! Nei, så koselig. Hvor er piltene? God vakt, mester. God dag. Har du noe som skal repareres? Repareres? Ja, revideres, sublimeres, reverseres. Yes, Er det her du er? Å, Gorgon vaktmester. God dag. Reparere, redusere, reflektere, sublimere, reformere, regulere, registrere, regulere, rekvirere, remittere, resignere, reparere, sjagulere, restaurere, resultere. Kanskje vi skal gå videre, Pompel? Hva? Ja, akkurat. Du, jeg tror ikke Gorgon vaktmester har noe som skal repareres. Revidere, reversere, reminere, revidere, regulere, samantere, rebellere, suvelere, goldere, reformere, refundere. Pompel og Pilt! Vent! Pompel og Pilt! Pompel og Pilt! Å, se! Skal vi kanskje reparere? Ja, selvsagt. Jeg håper bare ikke Gorgon vaktmester kommer. Sånne vaktmestere skal bestandig reparere alt selv. Pompel og Pilt! Vent! Vent! Pompel og Pilt! Pompel og Pilt! Vent! Pompel og Pilt! Pompel og Pilt! Pompel og Pilt! Det er muligens en løs tråd. Ta i Pilt. Ta i der. Sånn, ja. Er ikke den tråden da litt lang? Akkurat. Løse tråder er lange. Ja. Ta i Pilt. Ja. Tungt. Jeg ble helt svett, da. Reparere, sublimere, Pompel og Pilt! Jeg vet nok at det er dere som er her! Ja.
reparere, reversere, revurdere, rebellere, redusere, registrere. Nå reparerer vi Korkon også. Akkurat. Denne døren må repareres. Kom igjen, Pilt. Ta i, sånn, ja. Kom der bak, sånn. Ta i. Ja. Pumple Pilt. Nei, så hyggelig. Og Gorgon vaktmester, er det mulig at du har noe i dag som skal repareres? Repareres, revideres, registreres, reviseres, rubriseres, revideres, revideres, reviseres, reflektere, reformere, registrere, regulere, remittere, resignere, respirere, restaurere, resultere, revoltere, retusere, resumere, respektere, remissere, referere, reparere, revidere, reglerere, regulere, resultere, retusere, rejustere, remendere. Ja, Pumplepilt! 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 Vent! Vent! Fint vær i dag. Fint vær i dag. Fint vær. Pumplepilt. Vent på meg. Vent. Pumplepilt. Vent på meg. Ja, ja. Pumplepilt. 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 Nei, så koselig. Også sånn som dere bjåkene. Ja, vi holdt på å reparere. Reparere, revidere, reversere, revurdere, reflektere, reformere, regulere. Ja, Pumplepilt. Ja, Pumplepilt. Vent på meg. Pumplepilt. Pumplepilt. Ja, Pumplepilt. Vent på meg. Pumplepilt! Akkurat. Nå er vi trygge. Pumplepilt! Vent på meg! Hørte Pumplepilt! Vent på meg! Ja, Pumplepilt! Vent på meg! Jeg er Pumplepilt! Nei, så koselig. Nei, så koselig. Er det muligens noe som skal repareres, herr Gorgon vaktmester? Om noe skal repareres, assimileres, revideres, rekonstrueres, revolteres, refunderes, registreres, reguleres, remitteres, reflekteres, Pumplepilt! Pumplepilt! Vent på meg! Forlade! Pumplepilt!